bær i magen, blomster i hagen, jordbær i magen, jordbær i magen. Det der var innmari bra, gamle far. Sånn skal det være. Hva sa du for noe, Goggen? Sånn skal det være! Sånn skal det være, ja. Det er jo akkurat det det skal. Sånn skal det være. Jordbær i magen, blomster i hagen. Hallo! Pass doen! Goggen! Goggen! Men i alle... Ja, og det vet jeg, for... Før da klarte vi oss helt uten maskiner. Ja. Uten PC og mobil og dataspill. Og som godterier spiste vi rosiner. Rosiner? For vi hadde ikke sno på sure sild. Det er alltid masse som skal ordnes på en gård. Men det finnes noe som alltid hjelper på humøret. For blir du trett og sliten, er det bedre når du får. Han er med, her kommer han igjen. Nå er han i farta, Gråtass er vår venn. Vær så god, gamle far. Dagebok på landet er det mye rart å gjøre. Det er alltid masse som skal ordnes på en gård. Men det finnes noe som alltid hjelper på humøret. For blir du trøtt og sliten, går det bedre når du får. Jordbær i magen, blomster i hagen.